vestkysten av Norge går verdens nest lengste fjord inn mellom stupete fjell. Sognefjorden slynger seg innover og ender i bygda Sogndal. 2020 skulle Vreid gjøre en rekke festivaler og turnéer i Europa, Nord-Amerika og Asia, men været stoppet opp i 2020, og alle planlagde konserter ble avlyst grunnet den pågående pandemien. Vreid vil ikke late dette stoppe den kreative kraften, og bestemte seg derfor for å gjøre en unik konsert i unike omgivninger. Velkommen til Gards.